Ja, jeg kan godt slutte å røyke i dag, men jeg har jo en 3-4 kartonger liggende i skapet med sigaretter. Og det er jo ille å hive dem, altså. Det blir vel egentlig neste mandag. Da kan jeg slutte å røyke, neste mandag. Nei, det hadde jeg glemt, da kommer han der felemakeren. Krokstad-balletten, slalomrennet, det er sånn kostymeslalomrenn, vet du. Da skal vi jo rødde i hvert fall 20 trær på Rognerberg. Ja, det var ikke akkurat lommesirkler, det var noen sånne suttekluter eller hva det er for noe. Og den ble brodert av datteren til Rudolf Hess, som var spesialist på Hardangersøm av en eller annen merkelig grunn. Jeg lurer på om løsningen for meg nå bare er å røyke på, ja, altså.